hersken og alle guder og gudinner, at jeg etter beste evne og skjønn vil holde denne ed og overenskomst. Jeg vil akte den som har lært meg legekunsten, lik med mine foreldre, dele mitt brød med ham, og om nødvendig, forsørge ham. De etiske forskrifter vil jeg etter beste evne og skjønn forordne til de syke skam, og holde tilbake slikt som medfører skade og urett. Jeg vil ikke, selv om jeg anmodes om det, gi dødelig gift til noen, og heller ikke meddele den slags råd. Likeledes vil jeg ikke gi noen kvinne den fosterfordervende brikke. Men ren og front vil jeg hegne om mitt liv og min kunst. Jeg vil ikke skjære, ikke engang på pasienter som lider av sten, men overlate det til praktikere i feltet. I de hus jeg måtte tre inn, vil jeg komme til gavn for syke, og holde meg fri for villet urett og skadeverk. Særlig i kjønnslig henseende, både overfor kvinne og mann, frie og slave. Thank you.
skjønt og dels stygt. Ikke snart skjønt og snart stygt. Ikke skjønt her og stygt der. Ikke skjønt i den forbindelse og stygt i den, som var det skjønt for noen og stygt for andre. Heller ikke trer det frem i form av ansikt eller hender eller noe legemlig. Ikke i form av et ord, en kunnskap eller i noe annet. I et levende vesen, i jord eller i himmel. Men det trer frem som noe i og for seg selv og enestående, uforanderlig og evig, i hvilket alt annet som er skjønt har del, slik at om alt dette veksler, oppstår eller forgår, så blir det selv verken større eller mindre, og påvirkes overhodet ikke. Takket være den rette form for kjærlighet, stiger opp fra de skjønne enkeltting og begynner å øyne din skjønnheten selv. Han rører nesten ved fullbyrdelsen. For dette er den rette vei å ledes, eller selv å gå til kjærlighet. Den vei som tar utgangspunkt i de skjønne fenomener her nede. Og så bestandig stiger målbevisst opp mot selve denne skjønnhet. Stiger som av trappetrinn.